Vi begravde min far i 2010, han dukket opp på døren i 2025. Ringeklokken ringte klokken 7 om kvelden en regnfull tirsdag i februar 2025, og da jeg åpnet døren til huset vårt i Tromsø, så jeg et spøkelse. Ikke en åpenbaring, ikke en hallusinasjon, men min far av kjøtt og blod, 15 år eldre, håret helt hvitt nå, men umiskjennelig han. Den samme mannen jeg hadde båret kisten til i 2010, som jeg hadde grått på begravelsen, hvis aske jeg personlig hadde spredd i Lyngenfjorden som han ba om i testamentet. Han sto der, våt av regnet, holdt en gammel koffert, så på meg med øynene fulle av tårer og frykt. Og den første tingen han sa, med brukket stemme jeg ikke hadde hørt på 15 år var, «Tilgi meg, Sturla, jeg hadde ikke noe valg.» Mitt navn er Sturla, jeg er 42 år, historielærer i Tromsø, og dette er den mest umulige og ødeleggende historien i livet mitt om dagen min døde far kom tilbake fra de døde og ødela alt jeg trodde på om familien min, barndommen min og sannheten. Jeg må gå tilbake til 2010 for at dere skal forstå den fulle virkningen. Min far, Halvard, var 58 år da han døde. Eller da han angivelig døde. Han jobbet som ingeniør på oljeplattform i Nordsjøen, tilbrakte 3 uker offshore og 2 uker hjemme. Det var rytmen i livet vårt gjennom hele barndommen min i Tromsø. Han var en god far innenfor begrensningene av jobben hans, kom alltid med gaver når han kom tilbake fra plattformene, tilbrakte kvalitetstid med oss og gikk i fjellene rundt byen, fiske i fjorden, fortalte historier om arbeidet på havet. Elsket moren min Torunn med synlig hengivenhet som alle i nabolaget vårt kommenterte. I mars 2010 fikk vi telefonen som hver familie av offshorearbeider frykter. Det hadde vært en ulykke på plattformen Statfjord i Nordsjøen, eksplosjon under rutinemessig vedlikehold. Min far var blant offrene. Selskapet forklarte at kroppene hadde blitt alvorlig skadet av brann og eksplosjon. Identifikasjon ble gjort ved personlige dokumenter og delvis DNA fra prøver som ble funnet. De ga oss en forseglet kiste, sa det var best å ikke åpne, at vi ikke ville ha det siste minnet, at det var bedre å huske ham som han var. Vi holdt en vakker begravelse i Ishavskatedralen i Tromsø, den moderne imponerende kirken som ser ut som et isfjell av glass mot himmelen. Hele samfunnet møtte opp, mer enn 300 personer fylte kirken og sto utenfor. Kolleger fra plattformen kom fra Stavanger for å vise respekt, gråtende store menn vant til farene i Nordsjøen. Moren min var knust, kledd i svart, holdt bilde av ham med skjelvende hender. Jeg var 27 år og prøvde å være sterk for henne og for min yngre søster Synnøve som bare var 19 og gråt ukontrollert. Vi bar kisten gjennom kirkens ganger, 6 av oss inkludert min onkel og fettere, tung som kister men uten å vite at den var tom eller inneholdt en fremmed. Vi hørte presten snakke om evig liv og gjenforening i himmelen, om en god mann tatt for tidlig, om Guds mysterier som vi ikke kan forstå. Etterpå gikk vi til krematoriet som min far hadde bedt om i testamentet, så på kisten forsvinner bak gardinene. 2 uker senere fikk vi en urnemaske som vi spredte i Lyngenfjorden på en vakker vårdag. Han elsket alltid den fjorden. Men det var ikke ham. Kisten var tom eller inneholdt en annen person, vi vil aldri vite med sikkerhet. Fordi min far var i live, gjemt i en liten by i Sverige, på flukt fra noe så forferdelig at å forfalske sin egen det virket som det eneste alternativet for å beskytte familien han elsket mer enn sitt eget liv. I månedene og årene etter begravelsen fortsatte livet på den måten det fortsetter etter tragedie. Smertefullt, sakte, men det fortsetter. Moren min gikk til slutt tilbake til arbeid som sykepleier på Universitetssykehuset i Tromsø, fant trøst i å hjelpe andre, i rutinen med skift og pasienter. Synnøve fullførte studiene sine i psykologi på universitetet, kanskje ikke tilfeldigvis valgte å studere traume og sorg. Jeg møtte min fremtidige kone Ingrid i en støttegruppe for folk som hadde mistet foreldre og unge. Vi giftet oss 2 år senere i et bittelig bryllup hvor vi danset med en tom stol for min far, fikk 2 vakre barn, Magnus på 8 år og Astrid på 5, bygde et normalt liv i et fint hus med utsikt over fjellene. Min far ble et gyllent minne, en historie vi fortalte barna om bestefar Halvard som de aldri møtte men som ville ha elsket dem vanvittig. Vi hadde et stort bilde av ham på veggen i stuen, smilende på den måten hans, blå øyne skinnende. Magnus spurte om ham konstant, ville vite alt om bestefaren som døde før han ble født. Jeg fortalte redigerte historier om arbeid på plattformen, om fiske, om hvordan han laget den beste rakfisken i Norge og insisterte på at jeg spiste selv når lukten fikk meg til å ville kaste opp. Moren min giftet seg aldri igjen til tross for at hun bare var 53 år da han døde. Sa at Halvard hadde vært kjærligheten i livet hennes, at de hadde møttes som 18-åringer og hun hadde aldri elsket en annen, at ingen kunne erstatte 35 år med historie sammen. Hun bar vielsesringen hans i en kjede rundt halsen, rørte den distrakt i løpet av dagen som om det var en rosenkrans.
Holdt soverommet deres nøyaktig som det var, klærne hans fortsatt i skapet med en vag lukt av ham selv etter år, bøkene hans på nattbordet. Det var et helligdom av minner som ingen våget å forstyrre. Synnøve utviklet alvorlig angst etter å ha mistet faren sin så ung i en sårbar alder. Gikk i terapi i årevis i Tromsø og senere i Oslo, ble til slutt terapeut selv spesialisert på sorg og tap. Men hadde fortsatt panikkangst når hun så menn som minnet om faren vår, tok fortsatt medisin for angst, våknet fortsatt noen netter og drømte at han kom tilbake og måtte så prosessere tapet på nytt ved å våkne. Klarte aldri å opprettholde et seriøst forhold, forlatelsesproblemer saboterte hvert forsøk på intimitet. Jeg bar irrasjonell skyld i årevis. Overbevist på en eller annen måte om at hvis jeg hadde ringt faren min oftere når han levde, besøkt mer under ukene hans hjemme i stedet for å være opptatt med universitet og venner, kanskje jeg ville ha lagt merke til noe galt, kanskje jeg kunne ha gjort en forskjell. Terapi hjalp meg til slutt å forstå at det på oljeplattform ikke var noe en sønn kunne forhindre, men skyld har sin egen logikk som fornuft ikke lett når. Og så, 15 år, 3 måneder og 17 dager etter begravelsen, på en vanlig tirsdag da jeg bare forventet rolig middag med familien og kanskje se på nyhetene, ringte ringeklokken og det umulige ble virkelig. Jeg ble helt lamme i inngangen, hånd fortsatt på dørhåndtaket, kald februarregn kom inn, min far sto der som om 15 år ikke hadde gått bortsett fra de dypere rynkene og hvite håret. Hjernen min nektet å prosessere, fanget mellom de øynene så det virkeligheten tillot. Ingrid kom fra gangen for å se hvem det var, så ansiktet mitt, så på besøkende, og jeg hørte henne gispe bak meg. Barna var ovenpå, Magnus gjorde matematikklekser, Astrid fargelagt, de hadde ikke sett ennå den døde bestefaren gjenoppstått i døren. Min far tok et nølende skritt fremover, hånd strukket ut som om han ville røre ansiktet mitt, bekrefte at jeg var ekte like mye som jeg trengte å bekrefte at han var det. Jeg husker ikke en bevisst beslutning, men hånden min beveget seg og slo hardt i ansiktet hans. Lyden av smellet hjalv gjennom den stille inngangen. Hodet hans snudde med støtet, et rødt merke dukket umiddelbart opp på det bleke kinnet. Han aksepterte uten å reagere, uten å løfte hendene for å forsvare seg, bare tårer rant raskere nedover det merkede ansiktet. Hvordan er du i live? Hvordan våger du å dukke opp her? Vi begravde deg. Spredte asken din i fjorden. Stemmen min kom ut som et kvalt skrik, 15 års nøye prosessert sorg forvandlet uøyeblikkelig til ren og ukontrollerbar sinne. Moren min bærer vielsesringen din rundt halsen. Synnøve har panikkangst. Barnebarna dine vokste opp uten bestefar. Hvordan kan du være her? Jeg kan forklare, sa han, stemmen hes av manglende bruk eller følelse eller 15 års ensomhet. Vennligst, Stula, sønn, la meg forklare alt. Jeg hadde ikke noe reelt valg. Hvis jeg ikke later som jeg døde, ville dere dø på ordentlig. Alle dere. Torunn, Synnøve, deg. De truet med å drepe dere hvis jeg ikke forsvant. Ingrid, alltid mer praktisk og kontrollerte meg selv i kriser, rørte forsiktig skulderen min sa til barna at de skulle bli på rommet, at voksne trengte å snakke om et viktig emne, lukket døren ovenpå. Så, mot hvert instinkt som skrek på meg om å lukke døren i ansiktet på dette spøkelset og ringe politi eller psykiater, lot vi ham komme inn i huset vårt som han aldri hadde sett, inn i livet han hadde mistet ved eget valg. Han satte seg forsiktig i stuen, så seg rundt som om han prøvde å memorere hver detalj. Så bilder på veggen, inkludert hans eget, det vi brukte på begravelsen. Så bilder av barnebarna han aldri møtte, Magnus som baby, Astrid første skoledag. Hendene hans ristet mens han holdt koppen med kaffe som Ingrid hadde laget mer av refleks av norsk gjestfrihet enn av å faktisk ville trøste ham. Historien han fortalte i de neste 4 timene var så vanvittig at jeg ville ha avvist en fullstendig som dårlig konstruert fiksjon hvis det ikke var for den umulige beviset som satt foran meg, drakk kaffe, gråt stille mens han snakket. Ved å jobbe på plattformen Statfjord i 2009 hadde min far tilfeldig oppdaget et massivt korrupsjons- og hvitvaskingssystem. Seniorledere i oljeselskapet, navnet nevnte og som jeg gjenkjente fra nyhetene om arrestasjoner i fjor, omdirigerte titalls millioner kroner, forfalsket sikkerhetsrapporter, kutte kostnader for kritisk vedlikehold, og satte hundrevis av arbeidere i direkte fare for døden for å øke fortjenestemarginene. Min far oppdaget det ved et uhell da han undersøkte hvorfor visst sikkerhetsutstyr konstant var defekt. Han fant dokumenter som viste at godkjente deler i rapportene aldri faktisk ble installert, penger ble omdirigert, inspeksjoner forfalsket. Da han konfronterte sin direkte overordnede, en mann han hadde kjent i årevis, ble han truet. Først subtilt, deretter eksplisitt.
De sa at hvis han verdsatte karrieren sin, burde han glemme det han så. Da min far truet med å gå til myndighetene, ta dokumenter til Petroleumstilsynet, eskalerte truslene skremmende. De sa at ulykker skjedde på oljeplattformer hele tiden, at det ville være en tragedie hvis han var det neste offeret. Da han ikke trakk seg tilbake, utvidet truslene seg til oss. De viste bilder av meg som gikk fra universitetet i Tromsø, en detaljert tidsplan for rutinen min, bilder av Synnøve på vei til videregående skole, alene i mørke vinterveier. Bilder av moren min som kom tilbake fra sykehus om natten, tom parkeringsplass, sårbar. Budskapet var krystallklart. Hold deg rolig og samarbeid, eller hele familien dør i bekvemme ulykker. Bil kjører av veien på isen, arbeidsulykke for sykepleier, ran som går galt. Og så ville han også dø på plattformen, eliminere problemet og eliminere enhver fremtidig etterforskning. Min far ble livredd og stille i måneder, visste ikke hva han skulle gjøre, hvem han kunne stole på. Lokal politi kunne være involvert med pengene i spill. Å gå til media ville sette et mål på riggene våre før noen beskyttelse. Han var fanget, så på farlig utstyr som ble brukt, visste at det til slutt ville drepe noen, ute av stand til å handle uten å fordømme oss. Så skjedde den virkelige ulykken i mars 2010. Eksplosjonen drepte 3 menn, nøyaktig den typen ulykke min far hadde prøvd å forhindre. Og de korrupte lederne så den perfekte muligheten. De tilbød en avtale. Døden hans ville bli forfalsket ved å bruke et av de ukjennelige kroppene. Han ville motta ny identitet, svenske dokumenter, nok penger til å starte på nytt langt borte, og i bytte ville han aldri snakke om korrupsjon, forsvinne fullstendig, la familien tro at han var det. Og så dere som ser på dette nå, uansett hvor dere ser denne videoen fra Tromsø, fra Oslo, fra en annen by i Norge, fra et helt annet land, si meg, hva ville dere gjort? Hvis de truet med å drepe hele familien din med mindre du forsvant, ville dere kunne ta det umulige valget? Ville dere la folk dere elsker tro at dere er døde for å holde dem trygge? Eller ville dere risikere alt og kjempe? Min far aksepterte avtalen. Lot oss begrave en kiste som inneholdt en annen person. Lot moren min sørge over en ektemann i 15 år. Lot barna vokse opp uten far. Dro til Kiruna i Sverige med falske dokumenter som identifiserte ham som Lars Eriksson, jobbet i kroppslige jobber i gruver og konstruksjon, bodde i en liten leilighet, alene, ødelagt av skyld, men overbevist om at det var den eneste måten å holde oss i live og trygge fra farlige mennesker med ubegrensede ressurser. Hvorfor komme tilbake nå? Spurte jeg da han var ferdig, stemmen min fortsatt ristet av sinne og sjokk blandet med forvirring. Hvorfor etter 15 år ødelegge alt igjen? Vi hadde det endelig bra, var endelig helbredet, og du dukker opp? Fordi de er i fengsel, sa han. Alle sammen. Lederne som truet meg, som beordret drap, som stjal millioner. Stor etterforskning fra Økokrim tok dem i fjor, husker du nyhetene? Begynte med anonym varsling, deretter kom andre ofre frem, bevis i beslaglagte datamaskiner. De ble dømt til lange straffer. De kan ikke lenger skade noen. Endelig er det trygt å komme tilbake, endelig kan jeg fortelle sannheten. Men sannheten kom 15 år for sent. Han hadde ingen anelse om ødeleggelsen han hadde etterlatt seg. Mens han led alene i Kiruna, led vi også uten trøsten av å vite at det var av en grunn, uten valget om å være sammen, uten farvel. Han visste ikke at moren min hadde utviklet alvorlig klinisk depresjon, at hun hadde forsøkt å ta livet sitt 2 ganger det første året, første gang med piller, andre gang nesten kastet seg fra Tromsøbrua. At hun tilbrakte år i intensiv behandling på psykiatrisk klinikk. At hun til slutt kom tilbake til å fungere, men aldri virkelig levde igjen, bare eksisterte gjennom fargeløse dager. Han visste ikke at Synnøve ble diagnostisert med generalisert angstlidelse og posttraumatisk stresslidelse, at mareritt om hans vekket henne skrikende, at hun utviklet agorafobi så alvorlig at hun ikke kunne forlate huset i måneder. At masteroppgaven hennes var om komplisert sorgtraumer fordi hun desperat prøvde å forstå sin egen smerte. Han visste ikke at jeg var giftig skyld i år, at ekteskapet mitt med Ingrid nesten endte fordi jeg ikke klarte å være emosjonelt til stede, at jeg gikk i terapi i 5 år bare for å klare å være en funksjonell far for barna mine. At Magnus spør om bestefar konstant, og jeg må finne på historier fordi det virkelige er for smertefullt. Jeg sa til ham at han måtte dra, at jeg ikke kunne prosessere med ham der som så på meg med farens ansikt, men en fremmedets øyne. Jeg ga adressen til Radisson Blu nær sentrum, sa at jeg ville betale for et rom i noen dager, at jeg trengte tid til å tenke, at jeg måtte fortelle moren min og Synnøve før noen annen samtale. Han nikket forståelsesfullt, ga et svensk telefonnummer som jeg kastet på bordet uten å se på.
Da han gikk ut i den kalde Tromsø-regnen, kollapset jeg på stuen. Ingrid holdt meg mens jeg gråt som jeg ikke hadde grått siden begravelsen. 15 års nøye prosessert sorg viste seg å være basert på en grusom løgn. Hvordan forteller moren min på 68 år at ektemannen hun sørget over i 15 år var i live? Hvordan gjøre dette uten bokstavelig talt å drepe henne av hjertesjokk? Jeg ringte Synnøve i Oslo, ba henne ta neste fly til Tromsø, sa det var en familiær nødsituasjon på liv og død. Hun kom 6 timer senere, blek av bekymring. Vi satt 3 i kjøkkenet, moren min, søsteren min og jeg fortalte den umulige sannheten. Moren min trodde ikke på det i begynnelsen. Sa at det var umulig, at jeg hadde et forsinket nervøst sammenbrudd, at jeg trengte øyeblikkelig psykiatrisk hjelp. Synnøve var i absolutt stillhet, bare hendene ristet voldsomt. Jeg viste bildet jeg hadde tatt av ham i døren, en kort video på mobilen min hvor han sa navnet mitt. Moren min så 3 ganger, og så brøt noe inni henne definitivt. Skrikene kommer til å hjemsøke meg til jeg dør. Det var ikke glede over en ektemann mirakuløst gjenvunnet, det var absolutt forræderi, 15 års unødvendig smerte eksploderte på en gang. Hvordan kunne han gjøre dette mot oss? Hvordan kunne han la oss lide slik? Hun kastet ting, knuste tallerkener mot veggen, rev opp bilder av ham som hun hadde beholdt alle disse årene. Synnøve hadde et panikkangst så alvorlig at vi ringte ambulanse. De tok henne til universitetssykehuset hvor ironisk nok moren vår jobbet. Legene ville vite årsaken. Hvordan forklare uten å høre skall ut? I dagene som fulgte, lekket sannheten sakte til tross for forsøk på å holde det privat. Umulig i en by størrelsen på Tromsø hvor alle kjenner alle. Naboer så en mann som lignet Halvard Johansen som døde for 15 år siden. Sladderen spredte seg som ild, noen historier sanne, de fleste absurd overdrevet. Journalister fra bladet Tromsø prøvde intervjuer, vi avslo alle. Moren min nektet totalt å se faren min sa at mannen hun elsket døde i 2010, at denne personen var en bedrager eller et spøkelse eller en guddommelig straff, men ikke hennes ektemann. Tok vielsesringen hans av kjeden rundt halsen for første gang på 15 år, kastet den i søpla. Pakket alle bilder, klær, eiendeler hans fra helligdomsrommet, tok alt til et leierom langt fra huset. Sa at han var virkelig død for henne nå. Synnøve svingte voldsomt mellom glødende sinne og desperat ønske om å gjenvinne faren som hun mistet så ung. Terapeuten hennes i Oslo, som kjente hele historien, rådet til ekstrem forsiktighet, sa at retraumatisering var en alvorlig risiko. Men beslutningen var Synnøves som voksen. Til slutt ble hun enig i et møte overvåket av terapeut. Jeg var til stede da det skjedde på kontoret i Tromsø. Min far gråt ukontrollert da han så datteren han forlot som 19-åring, nå en kvinne på 34 med de første grå hårene, ansiktet preget av kronisk angst. Synnøve ble helt stiv da han prøvde en klem, kroppen husker forlatelse selv om en del av henne ønsket å tilgi. Økten var brutal og nødvendig, hun skrek 15 års forlatt, alle øyeblikkene hun trengte en far, bryllupet han skulle ha gått med henne men som ikke skjedde fordi hun ikke stolte på at noen ville bli. Han aksepterte alt uten forsvar, gjentok bare at truslene var reelle, at han valgte å holde oss i livet selv om det betydde å miste oss. Men Synnøve skrek at det var andre valg, vitnebeskyttelse, gå til internasjonal media, flykte sammen til et annet land. At familie skulle møte farer sammen ikke atskilt av løgner selv om de var velmente. I månedene som fulgte, prøvde jeg å bygge et slags forhold til spøkelset til faren min anspente møter på kaféer, forsiktige samtaler som unngikk emosjonelle minefelter. Han ville møte barnebarna desperat, dette var den vanskeligste samtalen. Hvordan forklarer Magnus på 8 år at bestefaren som døde før han ble født er i live? Hvordan gjøre dette uten å ødelegge barnets tillit til alt voksne sier? Til slutt tillot vi et kort og overvåket møte. Magnus var forvirret, men aksepterte bedre enn vi forventet. Astrid, bare 5, fikk bare en ny bestefar uten å stille spørsmål mye. Moren min snakket aldri med ham igjen. Endret lovlig tilbake til pikenavn. Fjernet etternavnet Johansen som hun hadde båret med stolthet i 40 år. Da han prøvde å besøke henne, ringte hun politiet. Hun bygde et nytt liv av asken fra det gamle, men en del av henne døde i 2010 og ble aldri gjenopplivet selv da han kom tilbake. I dag, 1 år etter at han dukket opp igjen, prosesserer vi fortsatt. Intensiv familieterapi, justerte medisiner, endeløse vanskelige samtaler. Synnøve ser ham av og til, men forholdet er skjørt som tynt glass. Jeg aksepterer ham i barnas liv forsiktig, overvåket, aldri alene,
bygger noe nytt som ikke er tradisjonelt farsønn, men er noe. Oljeselskapet betalte massiv kompensasjon etter å ha innrømmet dekket, penger som virker obskønt gitt at det ikke bringer 15 år tilbake. Vi brukte det til å grunnlegge en veldedighetsorganisasjon for familier til offshorearbeidere drept eller skadet. Jeg lærte at sannhet ikke alltid frigjør, noen ganger bare bryter den annerledes. At noen valg ikke har riktige svar, bare grader av feil. At kjærlighet kan overleve det, men kjemper for å overleve løgn, selv løgn fortalt for å beskytte. Hvis denne umulige historien rørte deg, hvis du har mistet noen eller har familiehemmeligheter, vet at du ikke er alene i å prosessere det umulige. Abonner på kanalen for flere sanne historier om familie, tap og umulige sannheter. Klikk på kortene ovenfor for å se andre videoer om komplisert sorg, familiehemmeligheter og gjenoppbygging etter traume. Takk for at du lyttet til vår umulige historie.